Amming med hjemmelaget hjelpebryst. Hjelpebryst et alternativ, for eksempel hvis mor ikke har nok melk og barnet trenger tillegg. Når barnet suger, stimuleres mors bryst til økt produksjon. Når mors melkeproduksjon øker, kan mengden med tillegg trappes ned. Hjelpebrystet kan monteres før barnet legges til. Sonden festes på brystet med en liten teipbit. Spissen av sonden skal ligge i kant med mors brystknopp. Når barnet legges til, vil det gape over både brystknopp og sonden. I starten kan det kanskje føles litt uvant. Legg merke til melken som kommer i slangen når barnet suger. Melkestrømmen kan reguleres ved å heve eller senke høyden på flasken. Man kan også lage en knekk på sonden i starten av måltidet, slik at det ikke kommer melk i sonden. Når brystet tomt eller barnet blir utålmodig, slipper man knekken, og barnet får melken som i hjelpebrystet, samtidig som man fortsetter å stimulere mors produksjon. Man kan også koble hjelpebrystet på mens barnet spiser. Når barnet har ligget ved brystet en stund, lirkes sonden forsiktig inn i munnviken på barnet og teipes fast på brystet med en liten teipbit. Man kan da vente med å koble på hjelpebrystet til mor kjenner brystet begynner å bli tomt. Flasken kan for eksempel stå foran barnet på en ammepute hvis mor bruker dette. Noen mødre plasserer rett og slett flasken mellom brystene inne i BH-en. Da holder melken seg også varm.